Annonsører på denne sendingen er AstraZeneca, Daiichi Sankyo, MSD, GSK, Eli Lilly, Gilead, Roche, Seagen og Novartis. Egil Støre Blix, du har akkurat nå kommet ut fra en konferanse der det har kommet femårsdata på den kjente Monarch E-studien med abemaciclib for pasienter da med tidlig brystkreft. Hva var resultatene fra denne studien? Jo, hvis vi skal trekke frem en ting hans, så er det det at i fjor så var forskjellen på IDFS absolutt 6,4. I år har den økt til 7,6. Slik at forskjellen på de pasientene som fikk abemaciclib, sammenlignet med de som fikk placebo i studien, den fortsetter å øke. Kurvene møtes ikke. Så det betyr rett og slett at disse berømmelige Kaplan-Meier-kurvene, de går nå fra hverandre mer og mer år for år? Ja, her hans er det en carry-over-effekt. I motsetning til andre studier med søskenbarn og legemidler, så møtes ikke kurvene forløpig. Så dette er spennende og gir håp om at dette på lang sikt betyr bedre overlevelse for denne høyriskpopulasjonen med hormonreseptor-positiv brystkreft. Så nå var jo disse dataene lagt frem i dag, de viste jo ingen signifikant overlevelse, og det skyldes jo, kan vi si, heldigvis at veldig få pasienter ennå har dødd, men OS-dataene var likevel i favør av abemaciclib. Ja, OS-dataene er umoden, og når man skal, her må vi vente en god del år, tror jeg, før de blir ordentlig moden. Fordi at, som du sier, pasienter som har fått tilbakefall med spredning, heldigvis, så lever de gjennomsnittlig ganske lenge. Dere i Norsk brystkreftgruppe sa allerede i juni etter vi så tallene fra ASCO at dere ønsket at denne legemiddelet ble innført, men Beslutningsforum de har sagt nei. Nå skal denne saken kanskje opp på nytt. Hva er ditt ønske nå? Etter at vi så dataene på San Antonio på antall pasienter som er i live, men som har fått påvist spredning og forskjellen i de to gruppene, så valgte vi å anbefale dette. Så får vi da på en måte vente i spenning og se hva Beslutningsforum bestemmer her. Altså. Nå skal Bestillerforum, altså de fire fagdirektørene i de regionale helseforetakene, de skal om 3 dager altså vurdere om saken skal opp på nytt. Men dette er et legemiddel og en behandling som dere ønsker dere? Ja, vi ønsker oss det i verktøykassa for denne høyrisikopopulasjonen.